kom hit, mine venner, det har en egentlig en artig historie, for den viser hva opprinnelig skillingsvise, som var skrevet av en jente som var kommet i ulykke, eller hun var gravid med en mann som var rest ifra henne. Og den ble spredt omkring i Norge, tidlig på 1800-tallet vil jeg tro det her var. Så ble den spredt omkring i Norge, og det ble mange ulike varianter og melodier til det. Og så kom hun hit opp til Nordvestlandet, og her var det mange religiøse vekkelsesbølger utover 1800-tallet, som plukket opp denne visen og formet om til en religiøs vise. Og tok bort noen vers og satt til noen nye vers. Og derfor så er den salmen i dag mest kjent som «Jeg råder vil alle i ungdommens dage». Og det bruker jeg som siste verset da. Så de to første versene som jeg søng, det er kanskje en liten rest ifra den opprinnelige skillingsvisen. Så var det jo ikke så mye kulturskole som det er i dag, så da sång vi i koret hans Torstrand, og så spillet vi korpset hos Hans Hegli, og så danset vi i lekeringen og var med i ungdomslaget. Det var det vi gjorde. Og da, egentlig så er jo det en bra mix til å bli folkemusiker, og grunnen til at det liksom ble folkemusiker, det tror jeg er ganske tilfeldig litt kan gjøre i livet, og hvor han havner hen. Men kanskje ikke så tilfeldig heller, for den musikkformen jeg tiltaler meg voldsomt. Når jeg fikk min første CD med folkemusikk, så syntes jeg at det var helt utrolig å høre på den måten han krullet på, og syntes det var så artig måte å synge på. Så prøvde jeg å herme til det, og det var liksom starten på akkurat det at jeg begynte med folkesong da. «Fryd deg, du Kristi brud», det er altså en salme etter Magnhild Almjell. Og Magnhild Almjell, hun kom ifra Meisingset i Tingvoll kommune, ifra en gard som heter Havdal. Hun ble født i 1894, og moren døde når hun var bare ett år, så hun vokste opp med bestemor og bestefar sin der. Og til dem så lærte hun selv mange gamle sanger, og blant annet mange religiøse sanger. Og de her sangene sang hun inn for folkemusikktimen i NRK i mellomkrigsåret. Så det kjører mange opptak til Magnhild der. Men nå, fry deg, du Kristi brud. Thank you.
Og sommerskjønn velkommen vær, den på CD-en min med en Henning Sommer også spiller trøorgel. Og når jeg skulle ha med en strykekvintett, så lurte jeg på om hun kunne arrangere det om til strykekvintett, og det gjorde hun glatt. Så da ble det altså et trøorgelarr for en strykekvintett.